reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself, and I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la la la.
hei, hei. Har alle det bra i dag? Klokka er nå 10.07, og på den 17.10, onsdag den 17.10.2018. Velkommen til min første, ikke første stream, men min første livesending, da jeg skal vise dere hvordan jeg jobber med mine skoleoppgaver. Det skal vi dempe. Det tror jeg faktisk blir knallbra, for da kan vi, hvis du er i samme situasjon som meg, som vi gjerne, kanskje du har litt kunnskap om faget jeg driver med, eller om du, ja, har noe jeg kan tilføye, så bare gjør det. I dagens stream, så er det i faget jeg tar opp, som jeg driver å ta opp faget nå, henger litt etter. Så derfor tar jeg en stream på det, sånn bare for å presse meg litt igjennom dette her. Og så har jeg lyst til å vise dere hvordan jeg jobber. Jeg tror faktisk den måten jeg jobber på er litt mer effektivt enn alt annet. Men skal vi se, jeg tenkte jeg skulle, ja, og så har jeg gjort mye av de kapitlene, jeg var ikke sendt dem inn, jeg skal sende dem inn nå løpet av en uke her, bare det har vært mye kaos oppe, rundt oppe i huet, men jeg snakket med lærestedet mitt, og de sa at jeg skulle bare sende inn fortløpende, bare sånn, ja. Det jeg skal vise dere, det er at det er litt teknikk, også når jeg skal huske på eksamen. Det er en veldig enkel måte å huske på eksamen, mener jeg, og jeg har i hvert fall snakket med andre som har prøvd noe lignende. Både inn- og utland, sånn å si. Og de liker det, for det jeg gjør, det er at jeg tar virtuell, altså det er virtuell opplæring. Jeg er veldig fan av virtuelt, bruk av virtuelle løsninger. Virtuelt, kort forklart, noe som skjer i virkeligheten. Virtuell, det er for eksempel at jeg, for eksempel i fag da, så tegner jeg. Jeg tegner, gjør om for tekst til bildet. Så hvis for eksempel jeg så en hund da, så skal jeg tegne en hund, ikke sant? Og liksom, og så bare, liksom, hvordan, hva jeg vil tegne, det er opp til meg selv, og egentlig opp til dere selv, og jeg skal ikke si at dette fungerer for dere, men det fungerer for meg, så jeg har veldig lyst til å dele med dere hele prosessen, frem til jeg skal eksamen. Jeg tror jeg kommer til å streame dette her, så å si nesten hver dag. Hei, Vila! Ja, hei, jeg ser på pappa. Det er så hyggelig, jenta mi, at du ser på meg. Så hyggelig. Men, nå skal vi rett på skoleoppgavene. Skal vi se, da må jeg bare tenke litt her, for jeg måtte ta en restart på PC-en. Jeg skal bare vise dere noe. Bare finne det dokumentet jeg skal vise dere. Å kopie gjennom filer, sånn at jeg begynte å få dismang, så er det litt sånn multitasking. Hvis jeg lyser litt blått, så er det bare eksterne harddisken min som jobber. Skal vi se, filer, ja. Sånn. Skal vi se. Skal vi se. Da skal jeg vise dere litt her. Her, vet du. Jeg skal jo forstørre her litt bedre. Oppgaven min. Kanskje litt ta på 200, ja. I en kort oversikt over hvordan naturressurser og teknologiske endringer formet det tidlige samfunn. Det er kapittel 1 i historie. Jeg tar historie for påbygg, bare sånn sagt det. Ok, hva er skoleoppgaven? Det er det jeg forklarer nå, jenta mi. Her er syk datter hjemme i dag, jeg skjønner. Som kjeder seg litt. Stakkars, så hun er med litt i chatten og noe sånt. Så hun er med å skape liv, hun også. Det er flott. Gi en kort oversikt over hvordan naturressurser og teknologiske endringer formet i tidlig samfunn.
Jeg kan forklare hvordan jeg jobber ut ifra den sånn type oppgave som det. Det jeg gjør, det er rett og slett at jeg smaker litt på ordet. Sånn. Ta ordet. Nei, jeg er ikke glad. Nei, altså, jo, jeg egentlig har smakt på ordet. For jeg leser litt sånn, gi en kort oversikt over hvordan. Da kommer spørsmålet, hvordan? Tenk på hvor, ja, hvordan og hva? Det er naturressurser og teknologiske endringer. Naturressurser, det er faktisk... For noen så er det kanskje flaut å si det, men jeg sier det som det er med en gang. Jeg synes ikke det er så flaut. Alle kan ikke vite alt heller. Det ene andre. Naturressurser. Da begynner du å gjøre, hva er dette for noe? Jeg begynner å tenke på, hva er naturressurser? Hva er det for noe? Jeg begynte å gruble og tenke litt, vet du. Da gikk jeg inn på nettet på Google. Og bare søkte på naturressurser. Nei, bare forklare og vise dere hva jeg gjør. For det er veldig viktig å forstå oppgaven. Ikke bare rable ned. Det er mange som sliter med begrepsforståelse. Jeg slet med veldig mye av det før. Og skjønte ikke, så fikk jeg en oppgave. På bordet av læreren. Og så skulle jeg gjøre det, så var det noen begreper som jeg ikke skjønte. Da bare løste jeg oppgaven som jeg trodde det var. Det viser seg at det var dumt om å gjøre det da. Så var det bedre, var bedre å spørre hva det er for uansett. Så tok jeg fra Google søk da, på hvordan naturressursene. Hva det innebært. Da fant jeg at det var noe i naturen. Det er vannfall, også foss, planter, dyr for eksempel elg, hjort, kanin, nei, hare, tiur. Og så videre. Da tok jeg, da fant jeg ut, ok, det er noe fra naturen. Man må tenke litt, det er fra naturen, ja. Og så må du huske på at det er to oppgaver i en oppgave. Ikke sant? Så du skal skrive om. Naturressurser må du tenke på å gjøre. Det må du skrive med. Og teknologiske endringer. Teknologiske endringer, hva tror du tenker? Altså, teknologiske, da tenker du alltid sånn der, sånne elektroniske duppeditter, sånn kamera, telefoner, et eller annet, you name it, altså teknologiske, så det er sånn som det er. Så liksom, å tenke sånn, nei, altså teknologisk endring, det er faktisk, kan være alt fra å koble en, ta en stein og sette en pinne på, og tau rundt, så kan du finne ut hva du skal bruke det til. Det er det som er tekniske endringer. Da må du finne ut av det. Endringer, så hva er endringer? Altså, er det skjedd noen endringer fra, for eksempel, ta steinalderen, for eksempel? Så fant du på masse ting. De første menneskene fant ut med å finne opp økser og pil og bur. Gud vet hva de fant på. Så de... hvordan de utviklet disse videre, tenker vi senere sammen med den. Man må tenke litt sånn at hvordan det der her kom ihop sammen, hvordan de to... hvordan det her utviklingen var. Du må tenke litt sånn, hvordan bærer utviklingen. Så det er veldig... fint å bare dra inn, tenke på den måten. Ja, i hvert fall jeg da. Grunnen til at jeg nevner litt om det er at du må vite grunnmuren. Når du skal bygge hus for eksempel, da må du ha en grunnmur, og så må du bygge opp veggene på huset, og så taket, og så døra til slutt. Det er den måten tenker jeg, for jeg tenker først lage grunnmur når jeg skal gjøre oppgave. Og så bygger jeg veggene når jeg har fått litt mer stoff, og så setter jeg sammen oppgaven da jeg skjønte det. Da setter jeg veggene når jeg på en måte har fått inn alt, og når alt er ferdig, er døra. Ikke sant? Ja. Nå har jeg i hvert fall fått inn her. Det jeg tenkte på, det er at vi bare tenkte vi skulle vise det hele. En annen dokument, skal vi se.
Jeg tenkte skulle vise dere, som også er veldig lurt. Du er flink, takk skal du ha, Elvira. Det er flott å høre. Skal vi se. Grunnen til at jeg gjør litt sånn med mine utfordringer, viser dere det, er litt med det at jeg har diagnosen ADD. Og jeg sliter litt med lærevansker, men denne måneden her er veldig bra. Skal vi se. Da skal jeg vise dere. Det er en Word-dokument som jeg har jobbet litt med. Som sagt, skal jeg forklare litt for det her. Her skriver jeg om jeger og samler. Det er den første oppgaven jeg gjorde. Jeg har ikke sendt den inn enda. Jeg skal sende den inn i dag, tenker jeg. Jeger og samlere. De tidligere mennesker levde i flokk, så jeg skriver ned alt som er her. De første kapitlet i læreboka er jeger og samlere. Jeg har skrevet om det, og så har jeg skrevet det av boka, men jeg har omformulert det. Det er veldig viktig å formulere det om. Og så pass på hvilken pensum du skal skrive om, og så pass på hvilken hva du må skrive og sånn. Det er pass på, det er ikke alle punkter du må ha med, men det er veldig viktig å vise sensoren på eksamen at du kan litt det du kan. Og kanskje litt ekstra, så får du plusspoeng. Det som er, det er at på min lærelse så har vi noe som heter webinar, og så undervisning via nettet. Altså vi kan enten se det direkte eller opptak. Da fikk jeg vite at jeg må forklare litt om hva som skjedde før her, for jeg må vite grunnmuren. Da er vi tilbake til grunnmuren. Hvordan de mennesker levde i, hvordan den ble til. Da er det veldig viktig, som er her. Da er det veldig, veldig, veldig viktig å skrive om de første menneskene som kom på jorda. Det er veldig viktig. Da blir sendt som grav, vet du. Her skriver vi første menneskene. Det som er at jeg må inn det vi må finne ut de første menneskene. Da finner du fram i læreboka di. Og da i læreboka di og skriver om de første menneskene. Det kan være du bare skriver det du trenger å skrive. Bare prøv å formulere sånn at du har skrevet det, ikke bare rett fra boka. Altså, du læreren din vil helst at du skal gjøre det. Hadde jeg vært lærer, så hadde jeg gjort det, men ja. Skal vi se. Det jeg tenker på er at jeg skal bare vise dere en hva jeg, altså alle vet jo man skal skrive rett inn her. Det du oppgavene som du skriver inn her, sender inn til skolen. Det skal vi gjøre nå. Og så skal vi etterpå skal vi gjøre dette her om til bildene. For det går fort, og så jeg skulle egentlig skrive litt mer her. Men jeg tror jeg gjør det her selv etterpå. Og så tar jeg vise dere hva jeg gjør for meg her. Heldig skal jeg være litt usikker. Nei, jeg skriver ferdig her, jeg. Så kanskje dere seerne har noe tilføye. Skal vi se. Nå skal jeg finne fram min Thank you.
Skal vi se. Da tar vi og... Bare finne fram hva det skjedde med, for jeg bruker en app på PC-en som heter Brettboka. Da har jeg kjøpt skolebøkene mine, da er det noe feil her. Så jeg får... Jeg beklager at det tar litt tid. Jeg må bare finne ut av det. Jeg er litt avhengig av den boka. Men jeg har en annen løsning. Det kan jeg kanskje vise dere. For dere som vil få litt sånn gode karakterer, så kan jeg anbefale det. Det er ikke sikkert, jeg sier at det er ikke alle som fungerer her. Men det er en bok som heter Å lykkes med, en serie som heter det. Den har jeg fått tak i på PDF. Noen av dem kan du laste gratis på PDF. Jeg legger den ut i beskrivelsen. Ut i beskrivelsen på det etterpå. Hvor jeg lastet den her. Måtte bare lete litt på nettsida om det, for det nettsida hvor jeg kunne laste ned, så bare være obs på det. Eller så kan du sende en kommentar til meg, følg til, så kan jeg hjelpe deg. Forklare. Skal vi se. Det her da. Hvorfor? Det her er veldig kjekt. Mange kjenner som har kjøpt det. Og har vært veldig fornøyd. Skal vi se. Da går vi videre til, for det er veldig her, i denne boka her, så er det veldig fin oversikter med, oversikter, for sånn her er kilde, datering, opphav, og så hva er sånn kildetyp, og vurdere historiekilder, hovedpunkter, bruker kilder, relevans, bare for det. Og det her, vet du, her fant vi litt mye av det vi lette etter. De første sporene, som her da. Her er de første menneskene. Så kommer jeg i samlingen her. Og vi ser, denne boka er veldig smart. Dette er en sånn enkel bok som du kan ha ved siden av. Den læreboka din, det er ment for deg. Så kan du alltid putte inn litt ekstra her. Men skal vi få til. Skal vi jobbe litt med det i dag. Da skal vi vise deg en veldig fin triks. Hvis dere som har bare en PC-skjerm, eller har to, så gjerne har, ja, ønsker å ha samme et annet dokument ved siden av og skrive fra, så kan du egentlig gjøre en liten triks her. Dra den ned sånn. Sånn. Da er det sånn. Bortover. Slippe. Så kan du trykke på det. Word-dokumentet ditt, for eksempel. Så kan du finjustere, fjerne sånn unødvendige ting der. Her, vet du. Så kan du lese herfra. Og så kan du justere litt her. Men jeg synes det er greit å ha på 100. For da kan jeg få litt der. Så kan du skrive den ute. Og da skriver jeg her. Som du ser, at de første sporene etter de moderne menneske, Homo sapiens, er funnet i Afrika. Da kan du omfordere det, sånn jeg tenker da, det er at... Skal jeg skrive? I Af... Stor A der. I... Hæ? Får jeg bare storskrift der? I Afrika, så ender det til stor A,
Afrika er det spor. Spor etter første menneskene. Menneskene. Skal vi skrive komma? Homo sapiens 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 sapiens. Skal vi skrive sporene er mer enn 150 1000 år gamle, ikke sant? Og så er det veldig lurt å komme sånne uttrykk, ja. Moderne teknologiene. Genteknologiene, tenker vi skriver vi. Den genteknologiene vises at moderne menneskene stammer fra Afrika. Sånn, ikke sant? Det som er at de sånne her, ja. Språket gjorde det lettere for Homo sapiens sapiens å samarbeide. Da kan vi skrive språkene samarbeidet veldig bra med hjelp av hjelp av språket. Og så står det noe om at det kan være årsak til at de ukonkurrerte andre menneskearter. Det er også noen ganger så kan det lurt å skrive bare rett fra, bare sånn, hvis du ikke har noe annet mulighet, viktigst at du skjønner det. Kan årsaken til at de utkonkurrerte andre mennesker. Arter. For omlag 50 000 år siden utvandret en gruppe mennesker fra Afrika og la grunnlaget for bosetting i resten av verden. Mm.
Cirka 50.000 år siden. Skal vi skrive om meg? Nei! Bra for en gang. Nei, det er veldig lurt å bruke salgetalen på når du driver med i Word og sånn. Bare som jeg har sagt det, så kan du også søke hjelpesentralen om et tilleggsprogram som heter Lindus, tror jeg. Det er et program som hjelper å rette opp, og det kan du ta på eksamen. Jeg burde jo søke om det via NAV. Siden. Var det en gruppe mennesker fra Afrika. Afrika som var grunnlaget for å bosette seg i resten av verden. Ikke sant? Nå har vi gjort det. Nå har vi skrevet det her, og så tenker jeg skriv resten her. Nå skal vi ordne. Veldig viktig å drive med innsendingsoppgave før du gjør om for dette her. Det er som planen min, det gjør det her, her om til bildet. Skal vi se. Gå litt vann. Jeg er fornøyd med den jeger å samle her. Ny for været. Ok, da tenkte jeg, det jeg har gjort da, det er at jeg har gjort det her. Da er jeg ferdig med den her, noe jeg kan tilføye her. Men skal vi se, da trenger vi å ta videre med jordbruk, ja. Jordbruksrevolusjon. Så vi kan... Fikk jeg med det. Jeg vet ikke helt om det er noe innenfor pensumet mitt. Jeg skal bare sjekke en liten ting. Trykket dette her. For det også er veldig viktig å tenke på er når man ser på sånne bøker. Mange skoler, som privatskoler, har
si at jeg kjøp en bok for hele pensummet, ikke kjøp for eksempel i matte så har du 2P og 2PY. 2PY er for yrkesfaglig, den jeg tar nå. Så nei, kjøp den og så bare tilføyer vi eller noe sånt. Jeg er ikke så veldig fan av det. Faktisk, det blir for mye. Det jeg skal gjøre nå. Det er også å vise litt hvordan jeg tenker også. Det er veldig lurt å kanskje finne litt. Vi starter herfra. Skal vi finne. For jeg har egentlig historieboken som ikke fungerte noe mer grunn. Historie påbygg. Fant en sånn en som heter aldri synes historie påbygg. Jeg prøver å finne ut om det er pensummet. Jeg vet det har blitt noen endringer, men jeg kan... ...sjekke... udil.no. Veldig praktisk. Nå skal jeg søke... ...kan vise dere. Kan vise dere, vet du. Her ute. Da kan jeg vise dere. Så UDIR er en veldig fin verktøy for å finne ut hvilken pensum du må ha. Hold til det kompetanse er der, ja. Læreplan. Det har jo stått sånn læreplan, vet du. Eksamen og prøve kvalitet og kompetanse. Regelverk tilsyn. Maler. Slå opp i tolkning. Her, finn læreplan. Det var jo vanskelig å finne. Søk opp på her, HIS. Nei. Da er det 1003, mener jeg. Her, vet du.
Her forklarer jeg historien om det. Her vet du, skal vi finne ut mål og få opplegg med. Forklare hvorfor historikere og andre deler tidsløp inn i periodiske. Finn og vurder historiske. Bruk digitalvert og planlegg. Ja, jeg skal forklare om naturressurser, ja. Denne her, nå er denne her bare lurt da. Det er veldig lurt når man kjøper bøker, se, sjekk om det er oppdatert forhold til læreplan, det er veldig lurt. Det er veldig, veldig lurt. Bruker litt tid på dette også. Hva er denne her fra? Prøv å finne her. Det som er veldig viktig å få med seg, det at det er sånn jordbruk, og så det som de spør i oppgaven her da, det er at gi en kort oversikt over hvordan i tidligere samfunn jeg bare tenker litt. For jeg synes dette er litt sånn litt tynt. Kan lese litt om andre her da. Her vet du. Følges ikke ved de første simulasjonene. En simulasjon krever organisasjonskontroll. Jeg tenker. Jo, nå kommer jeg på det. Sånn er det når du driver med skolen, du må tenke litt, grubbe litt og se litt.
dette her, kanskje her skriver han om det. Følge ville serve geiter. Her vet du. Kan gå tilføye litt her. Men uansett, jeg må bare få I gang denne læreboka mi først. Det must, for det noe feil med, for jeg har det digitalt. Jeg synes det lettere, men akkurat nå fungerer det ikke. Men uansett, jeg har lyst til å vise det litt. Da kan vi starte heller med det. Men nå gjør jeg dette her om fra tekst til bilde. Kan vi fortsette det senere? Skal vi se. Da skal vi se. Da gjør vi sånn. Da bytter jeg en skjermbilde. Funker ikke dette? Hørte du tasten min? Der kom den. Skal vi se. Her vet du. Her er det et program som heter Microsoft OneNote. Det bruker jeg til, det er samme som noteringsblokka di på, som du brukte å ha med på skolen, notere fra skolen. Men her kan du gjøre litt mer. Jeg skal jobbe litt mer med dette. Jeg skal lage litt YouTube-triks som jeg legger ut. Skal vi se. Ja, skal vi se. Da starter vi. Vi hadde de første menneskene. Da kan vi egentlig lage en liten overskrift der, som vi husker på litt selv. Jeg tenkte jeg skulle vise oppsettet mitt med skoletingene mine en dag. Det blir tøft. Jeg har, bare sånn som jeg nevnte, så har jeg sånn en tegnebrett. Det ikke reklame. Det en sånn tegnebrett jeg har kjøpt. Som Wacom. Får kjøpt I forskjellige stedene, tenker jeg. Komplett, nett og nett. Sikkert I stedene der. Men også at jeg veldig fornøyd med det, for da kan jeg tegne, bruke å tegne her. Det begynner å bli litt slitt, da. Så kanskje turt, da. Skal vi se. Hva gjorde han hendene til han, da? Vent litt. Der var det. Skal vi se her. Nå skal jeg vise dere. Nå skal jeg gjøre litt, bruke pennen her. Tegnebrettet mitt. For å gjøre om tekst til bildet. Skal jeg vise litt triks her nå. Dette gøy. På strivende fremover nå, så tror jeg ikke jeg skal gjøre så mye. Jeg kan godt gjøre sånn innleverings-skrivelse med dere og sånn. Det kan jeg sikkert gjøre. Men jeg tror ikke jeg skal gjøre så mye. Jeg vil gjerne vise dere selv, for det mange av dere som sa det. Se på tekstet. Ja. Se på tekstet. Men, nå skal vi gjøre om første menneskene. Da gjør vi sånn. Tar vi bare skriv inn. Første menneskene. Og skriv. Her din notat du skal ta med på eksamen. Det ikke noe vits å sure. Men det som jeg pleier å gjøre her, det at jeg pleier også å gjøre litt om på her, for det at her kan bli utover, for jeg skal gjøre om til en A4. Sett inn. Mm.
å si tidlig vanlig. Nei. Hvor er dette vanlig da? Nei, det her. Jeg bare sjekker litt den her. Her en papirstørrelse. Her vet du. Her kan vi gå inn på her, så kan vi gå inn og endre. Ikke A3, men vi kan endre til A4. Ikke flagget deg, jeg. Her vet du. Nå kan vi gjøre hva vi vil med den. Da kan vi egentlig sette inn. Eller tegne, så kan vi bare ta disse her. Hvis vi vil det. Så kan vi endre tekst. Her. Kan du legge inn, så hvis du finner ut av det, som jeg synes er artig, så kanskje legge en egen... For jeg mener at du skal huske det selv, vet du. Du skal huske litt, det er din, det er din notat, du bestemmer. Og så vil jeg kanskje finne noen fans, så jeg har sett på den, ja. Haha, den var fin. Og da tenker jeg som så. La vi den der være deg. Den får være den, og sånn. Da tegner vi. Jeg tar en sånn gyllene pennene. Se. Nå ser jeg, de første menneskene i Afrika, da skal vi tegne der. Det er sånn som kan gjøre, du kan legge en bilder. Kanskje du skal legge en liten bilde. Sett inn. Bilde på internett. Skal vi gjøre første menneskene så vi finner bilder av første menneske søke litt der. Her, vet du. Det er tøft. Se her. Da kan vi bruke disse her, vet du. Homo sapiens. Oh. Staselig her. Skulle bare bruke seg, synes jeg. Men. Det er tøft å se den, da. Det er den bruker jeg. Sett inn. Flytte litt på den. Så har vi lurt da, det å... Jeg må tenke på hvor jeg gjorde den teksten jeg lagde disse. Sett inn, ta på nytt. Homo sapiens. Se her, vet du. Det har vært litt farge på, synes jeg. Men dette kan vi også gjøre, da. Eneste kan vi legge farge på den. Det var tøft.
Igjen. Vi tar den. Grønn. Ja. Det er samme skjønnen hvordan du gjør det, bare du husker deg selv. Jeg tenker at du kan sette litt punkter. Sånn. Om du vil skrive det for deg selv på hånda, vi kan prøve å skrive tegnbrettet med hånda. De sier at hvis du skriver for hånda selv, så husker du ting bedre. Det skal vi prøve å eksperimentere mitt her. Og så er det veldig viktig her da, ikke skrive for mye. Jeg tenker det er for mye heller. Husker... Kan skrive det her fra Afrika. Afrika. Du ser, jeg er ikke så flau over skriften min. Nei. Afrika, og så kan vi skrive... Så kan det være at du kan skrive også sånn da, at det er spor. Spor, strek. Drøf. 50. 1000. År. Siden. Det var litt feil. Det var fint å drive med sånn. Det som er, det er at det liksom... Jeg skal sjekke litt innstillinger på nettbrettet mitt, så det henger litt sånn... får ikke helt her. Altså, noter jeg ting som du husker litt av, sånn språk da, for eksempel. Kan man skru av den der innstillingen der? Skal vi se det. Nå sjekker jeg innstillingen her. Prøve. Språk. Det funker ikke da nå. Jeg tenkte meg det.
Jo da. Hvordan nå? Nei, vi prøver. Språk, beklager at du er litt surt nå, men skal vi se. Språk, og så mer vi kan ta med oss med her da, språk. Da kan vi skrive. Flyttet. Flyttet. Flyttet til andre land. Andre land. Skal jeg skrive under her. År siden. Sånn. Da har vi skrevet om første menneske, og så fortsetter vi på neste kapittel. Ikke neste kapittel, men neste innlegg i denne kapittelen her. Jeger og samlere. Før jeg fortsetter, så tror jeg bare skal bare en liten tun på toaletten, så kommer jeg straks. Hei hei alle sammen, skal vi se. Det som skjer nå er at jeg må, skal vente at telefonen fra legen, jeg må pulle opp. Jeg har syk barn i dag, så jeg må ta hensyn til det. Så vi fortsetter med dette her i neste stream, eller en annen stream. I morgen tenker jeg, eller i kveld. Da skal jeg ta oss og få opp digitale boka mi, og så gjør vi dette her om til, så, nei vet du, jeg gjør ferdig med innsendingsoppgaven min, og så sender jeg det inn, og så kan jeg vise deg hvordan jeg gjør tekst i bildet. Jeg tror jeg ikke slipper å bruke tid på det.
Det er litt mer interessant enn å se hva jeg skriver tekst. Så... Ja, men da fortsetter vi denne oppgaven i neste stream, og så snakkes vi. Vi snakkes. Takk, hei.